Jeg begynte å jobbe i PST fordi jeg ville gjøre noe meningsfullt som teknolog. Jeg jobber med systemutvikling. Da bruker jeg forskjellige metoder og programmeringsspråk for å forbedre og lage nye verktøy så PST står bedre rustet til å utføre sitt oppdrag. Og vi har spesialister på alt fra nettverk til maskinlæring. Og noe av det jeg synes er gøy er at vi har veldig varierte arbeidsoppgaver og bruker forskjellige teknologier. Og vi har stor påvirkningskraft på hvilke teknologier som blir valgt. Og her er det rom for å nørde og grave seg ned i ting, og samtidig gjøre Norge tryggere.